Jeps, da skal vi prøve noe nytt, som jeg har finnet på helt av meg selv. Vi skal panere kylling med taco-chips. Se om vi får til det. Håper det blir bra. Så da må vi hakke taco-chipsa litt først. Så vi ser hvordan dette blir. Det tror jeg går bra. Først godt med mel på. Og så opp i egg. Da er det noen som tar en gang til i mel og en gang til i egg. Dobbeltpanering, men det gjør ikke vi. Det er kanskje litt grå paneringa, men det tror jeg blir helt supert. Da lønner det seg også å ha litt salt og pepper i melet, sånn for å krydre kyllingfilen litt. Sånn. Ser god ut? Ja. Da har vi forvarmet til 160 grader. Så skal vi legge de kameratene her nedi. Jeg tror kanskje bare vi må steke to og to, ja. Da vi prøver. 160 grader, så prøver vi på 10 minutter først. Ja. Da skal den ha en kjernetemperatur, da må vi måle kjernetemperaturen. Siden vi ikke har gjort dette før, så må vi måle, så vi kan vi si akkurat minutter etterpå. Ja. Ja, da har den stått inne i 13 minutter på 160 grader. Og da ser vi her, nå er steketermometret så vidt passert 65, så da er den i hvert fall stekt. Så da vet vi det, da kan vi bruke det som utgangspunkt. Men dette varierer jo selvfølgelig litt fra filet til filet. For noen filer er jo litt tjukkere enn andre. Men de ser jo veldig gode ut da. Jeg må nok si det. Og så er det kokosfil. Nå er det også. Skal vi se da, 180 grader i 10-12 minutter. Sånn, da får vi se. Vi må sikkert snu dem litt etter hvert da underveis. Ja. Det ble ganske mye. Så det blir bra. Da så det ut som poteten var ferdig, eller hørtes ut som poteten var ferdig, rettere sagt. Ja, så var det ikke sånn hoppende gærne ut. Litt sprø. Sånn. Litt pynt. Og litt dressing. Tortillapanert kyllingfilet med potetbåter og dressing. Enkelt og greit. Bon appetit!